Her er Karibia TV tilbake igjen på en stasjon nær deg. Og i dag så skal vi ha julespesial her fra Karibia TV. For nå nærmer det seg jul der hjemme i Norge, har jeg hørt. Og i den forbindelse så har vi fått noen nye norske sponsorer, og det er, tror jeg, bra greier. Dinna var god, og det som jeg kan si, det er at han var sterk og klar. Så det er, og jeg tror jeg må ta en til. Vi venter litt med resten. Og her på Karibia TV sin julespesial, så skal dere få se noe spennende innslag. Vi har vært ute og reist, og vi har laget en reisereportasje. Og den handler om jul. Og vi skal få se noe spennende innslag. Dere skal få se et mysterium som vi skal prøve å løse. Hvorfor står det en gjeng med folk hver kveld ned på en kai mot i Langevågen i Norge? Og så skal vi se om vi kan finne noe julehus og se om det er noe julestemning bort på et område som heter Hoen i Norge. Og da kanskje vi kan få... Se om vi kan få treffe noen i et skikkelig julehus og se. Det er sikkert å synge litt julesanger og kose seg der. Så jeg sier bare hei hei og følg med her på Karibia TV. Din favoritt TV-stasjon fra Karibia. Her kommer snart vårt juleprogram. Så følg med på neste episode. Hei hei! Here's trouble. Coming, Kimmy Koo. Kimmy Koo. Coming.